Hei, jeg har funnet en ny måte å tilberede Fjordland på. Det står her på eska så står det at du skal stikke hull på midten av hver pose og legge posen i mikrobølgeovnen med hullene opp og varmes på 700 watt i ca. 4 minutter. Det jeg gjør er at jeg stikker ikke hull. Jeg bare rett og slett gjør sånn. Fordi at før jeg tar det inn i mikrobølgen, så åpner jeg det. Tar av plastikken før for det, og putter inn i mikrobølgen. Fordi før, det er mye enklere å bruke, å gjøre det før når det ikke er varmt. Det blir ikke varmt på fingrene. Det er enklere å behandle, og resultatet, jeg kan ikke skjønne at resultatet blir noe annerledes med å gjøre det sånn. Sånn gjør jeg det, og maten smaker akkurat like godt, så du slipper det der. At det er litt ekkelt når du er veldig varmt å ta, veldig varmt og sånn. Så er det ikke varmt i det hele tatt, det er bare å gjøre sånn. Sånn kan du gjøre med alle fjordlandsretter, synes jeg. Så slipper man det der, bli varm på fingrene og sånn. Det var mitt fjordlandtips. Takk.